gi oss ikke på den her. Ligg noen sekunder bak her nå, men kom igjen. Da skal vi klare. Kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Der da, kom igjen nå, kom igjen nå! Kom igjen da! Der ja! Focus. Speed. I am speed. I am with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the fast sticky, you can get high with me, that's a deal, right? Om det er en ting som jeg er bombesikker på, så er det at alle sammen, uavhengig om du er 10, 20, 30, 80, 90 eller 100 år, så er det at alle sammen liker filmen biler. Altså, det er som en Happy Meal fra Mac'en liksom, og så ligger jo noen Happy Meal, ikke sant? Skjønner jeg? Alle sammen liker det. Eller altså, med mindre du har levd under en stein siden 15 år og ikke fått med deg filmen biler. Altså, seriøst, få meg filmen biler. Seriøst, gjør det med en gang. Skjer det med en gang. Skjønn, du elsker den. Men mitt da, store millionerkronerspørsmål er jo egentlig på hvordan er dere bilen her? Og så sitter den like bra på veien som den virkelig gjør i løpet av den. Altså, han seriøst kjører forbi alle sammen som om det skulle vært Petter Northug i kyrløpet. Altså, det er barneskir han. Altså, hvordan er dere bilen her? Det er det vi skal ta oss og finne ut i denne videoen her. Jo, for da, husk å legge deg en stor tommel opp videoen. Du får ta oss og kommentere på hva du synes om du har prøvd denne bilen her før. Du får ta oss og abonnere på kanalen, og sist ikke minst, husk å ta og klikke på bildet. Og vær så snill da, for deg på Instagram, Snapchat og join Discord med link i beskrivelsen. Fy flate, her har vi sagt det. Her har vi Lyne McQueen, folkens. Her har vi godbjørnene. Her har vi flammen. Altså, følg med på denne bilen her. Altså, nå skal vi se på den. Ta en ordentlig god titt på denne bilen her. Men her, folkens, det er skrik galskap. Dette er en flamme uten like. Fy flate, jeg gleder meg til å kjøre med bilen her. Og vise dere en bilen her i videoen her, altså dere aner ikke. Ok, da tar vi bare å kjøre på. Jeg har parkert på en liten sånn sidevei, eller ikke en sidevei egentlig, mer eller mindre, men en liten plass her skal jeg se om jeg ikke klarer å ripe opp bilen med en gang. Mot selvfølgelig da, så skal jo volumen som dukker, og så kommer jeg til å høre dere galskap dere bilen her produserer. Ok, er dere klar? Snart sånn skal jeg til en liten sekund da. Snakkes da, snakkes i barn altså, fy flate, altså hør på denne galskapen her. Altså selvfølgelig så skal Mr. Bean må på benen nå, altså kan jeg ikke holde igjen Mr. Bean. En ting som jeg er supertakknemlig for, det er at det er ikke vinter lenger. Altså fy flate, takk Gud Jesus Kristus for de hellige korset i Jerusalem. Oh Jesus, det var du da. Takk for at det ikke er vinter, hater vinterføre, ja, det skal være en DLC. Men følg med folkens, følg med. Der er du da, din forbannet puttet. Skal vi se her nå, rett på speedzone, ja. Alright, den er grei den, den er grei. Jeg tar challengen, jeg tar challengen. Let's go, let's go. Kom igjen foran oppa. Altså, biler generelt sett er jo selvfølgelig ikke Forza sin raskeste bil. Altså, det er jo ikke det i det hele tatt. Men fy flate, den akselerasjonen den har, den stabiliteten, kontroll, styringa, bare generelt alle sammen er seriøst en drøm. Altså, for det er noe som har skjedd på mine forrige videoer, så vet dere at Aston Martin, man all time a favorite car. Den her synes jeg er hakket morsommere å kjøre. Aston Martin-biler er riktig nok også raskere. Nå, altså, nå snakker jeg mens jeg kjører bil, altså. Du skal ikke snakke mens du kjører bil. Men bilen her sitter liksom så sinnssykt mye bedre i svingene, altså. Jeg koser meg så mye mer med bilen her enn Aston Martin, med tanke på liksom på hvordan den er og hvor morsomt det er å kjøre den. Så jeg har også egentlig veldig, veldig lyst til å gjøre et race med den for å skje den, da. Altså, er det liksom fokus? Er Lyne McQueen-biler? Er det speed? Eller hva er det virkelig? Det er på en måte alt hypen er om. Ja, tusen hjertelig takk. Jeg vet ikke hvorfor du snakker til meg. Du får ikke lov til å snakke til meg en gang heller, du. Men vi skal se her nå. Se der, og der kom du 100 helvete. Skal vi se, du skal ikke dit. Prøv i alle fall å desne på toppfart her nå, da. Skal vi se om i alle fall vi klarer det. Jeg starter i veldig høyt gir, men det driter deg. Sorry for å si. Skal vi se nå i alle fall om det er store muligheter her. Skal vi se, jeg tror i alle fall vi ligger på 350 km i timen. Vi får i alle fall se, det er jeg veldig nervøs på, ikke nervøs på, men jeg er veldig spent på å se her nå. Nærme oss 350, nærme oss 360, 70, er vi så heldige at vi klarer å komme opp til 370, det klarer vi ikke. Det er maksen på det her, 361 på dette her Lyne McQueen. Men det er rask, det er det, og utenfor liksom på hvordan generelt biler sitter, så er det mer enn godt nok. Altså, jeg er strålende fornøyd. Så som sagt, folkens, jeg har kjempelyst til å ta med den her på en race for å bare se, og så leve noen forventninger. Klarer vi i alle fall å vinne, og da kan vi ta med Road Racing Waterhead Sprint, som er da dette eventet her. Et veldig, veldig morsomt event, også som jeg har gjort 2-3 ganger før, egentlig. Veldig, veldig morsomt, skal vi se.
Du klarer å starte det her, du går på solo, og så starter det dere venter her, og så kan vi ta oss og velge da Lyne McQueen. Så da, folkens, da kommer vi til det store millionekonsortiumet. Leve den bilen opp her til ventingen. Altså, tenk fart, tenk fokus. Vi skal selvfølgelig klare å vinne her. Ok, kom igjen nå, Lyne McQueen. Kom igjen nå, fokus nå. Tenk fart. Tenk fart. Du er fart, Lyne McQueen. Kom igjen nå. Kjør på, kjør på. Få opp uttale, få opp uttale. Kjør på. Gi nå, gi nå. Og du, din løk flytter. Seriøst, kom igjen nå, kom igjen nå. Litt grann utenfor, akseptabelt. Nå også riktig skal svinge egentlig. Kom igjen nå, kom igjen. Skal vi se, her er litt av nakker, hvis man ikke helt erfarer med dem, men det går helt fint. Kjører den i fjerde egentlig. Kjører den litt lenger opp, nylig, nylig, nylig. Å, kom igjen, kom igjen. Prøv å få den til å svinge som overhovedet mulig. Ligger på andre plass da, vi har kommet oss ganske godt allerede egentlig, men kom igjen nå. Du, Lyne McQueen, du er fart. Kom igjen, fokus, der skal vi klare. Kom igjen nå, kompis, der skal vi klare, kompis. Kom igjen nå. Gi oss ikke på den her. Ligg noen sekunder bak her nå, men kom igjen. Der skal vi klare. Fokuser, fokuser. Fart. Speed. Kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Kom igjen, Lyne McQueen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Der da, kom igjen nå, kom igjen nå. Kom igjen da. Der ja. Skuffig, ass. Der da. Come on, poquito. Caliente, caliente. Få nå, få nå. Den er grei, den er grei, den er grei. Den er ikke så grei. Kom igjen da. Kom igjen nå, kom igjen nå, kom igjen nå. Vi har den, vi har den, vi har den. Kom igjen nå, sikre den der, sikre den der. Kom igjen nå, midt er bra. Barnekyren, barnekyren. Ja da, barnekyren uten like. Ja, det var tøft. Det var seriøst morsomt. Det var seriøst morsomt. Å, fy flate, det var morsomt. Det var faktisk helt vilt morsomt. Vi kom bare på første plass da. Altså, jeg kan uten tvil si at Lyne McQueen lever opp til forventningene. Det var faktisk så sinnssykt morsomt. Stige det. Så det er nesten ingen verdens ting å lure på heller. Dette er en bil jeg sterkt anbefaler. Hvis du ikke har den i garasjen din på Forza Horizon, så burde du virkelig ta og så få den med deg med en eneste gang. Kjempeartig bil å kjøpe, og kjempeartig bil å generelt bare ha, kjør med. Altså, Lyne McQueen kommer ikke til å skuffe deg. Ikke helt at kanskje jeg skuffer meg med de dårlige kjøringene mine, men ellers, det her er en bil du bør ha, og det her kommer du til å ha så sinnssykt mye morsomt med. Altså, jeg skal love deg, folkens, denne her er en fantastisk bra bil. Ja, det er så morsomt. Det er så morsomt, ass. Det er virkelig så fett å kjøre med denne bilen her. Den er så morsomt. Det er en av de artigste bilene egentlig jeg noen har kjørt med. Uten tvil. Så da vil jeg si tusen hjertelig takk for at du så videoen her. Det har vært en sann glede å lage videoen her. Kjempeartig. Jeg har storkoset meg. Altså til det grader. Jeg håper virkelig du også har gjort det. Hvis du gjorde det, i alle fall, så gjerne deg en stor tommel opp. Det er utrolig surpris på. Det ble jeg utrolig glad for. Ta også abonner på kanalen og trykk på bjella. Følg meg på Instagram. Følg meg på Snapchat. Og sist men ikke minst, husk at du også og følg meg på Discord-gruppa mi som du finner under i beskrivelsen. Så får du ha en fantastisk fin av videre. Ha det.